Välkommen till onlinepsykologerna, psykologerna som är där du är. Och idag så får jag för första gången prata med psykologspecialist Anne Birgitte Solheim Eikholm. Hej Anne Birgitte. Hej. Ja. Och nu ska vi prata om något som jag lurer på då, det bedragarsyndrom, eller är det kulare på engelsk, imposter syndrome. Ja. Det ser lite kulare ut på engelsk. Men är det liksom pröv med på det liksom att vara tuffare än jag egentligen vill kalla det, imposter syndrome? Ja, det är liksom det, sant, men det alltså jag har ju lite tankar runt detta, men vad tänker du först och främst, det imposter syndrome eller bedragarsyndromet? Ja. Alltså bedragarsyndromet är på mode ett fenomen, eller det är ju ingen lidelse, men det är något som sker när jag har en rädsla för att jag ska bli avslört. Och alltså den rädslan för att bli avslört är ju ofta att jag är rädd för att jag blir värderad och inte vara kompetent nog till det jag håller på med. Det är nog lite sån typisk i situationer eller jobbar hvor en kräver mycket kompetens. Det kan vara en artist eller det kan vara en föredragshållare eller en ledare eller bara en vanlig ansatt, men när det på mode det är någon krav, det är någon förväntningar, så kan man liksom hamna i en situation kommer liksom är jag god nog till detta. Ja, för jag har känt lite på detta själv, alltså akkurat sån, men då var det mer sån genomgångsgrej i livet då, sant? Yeah. Alltså det att inte vara god nog. Och det är ju en god känsla att gå runt med, och det var ju ting jag kunde göra med det då. Men när man går lite där i underläge och sånt, så då kände jag på att det ofta kunde vara någon katastrofetankar och är det sånt som följer med detta här? Ja. Yeah. För ofta så kan det vara, alltså jag husker gott själv när jag började jobba som psykolog och var ganska färsk, så tänker jag, oj, kan jag göra detta här? På ett tidspunkt så gick jag runt och tänkte, när är det någon som kommer in och säger, oj, gör du disse vanskliga ting och det ska inte du göra, du är inte så flinke, sant? Och då är det en sån, det vill vara otroligt flaut hvis någon kom och sa som vuxen, nej, detta kan du inte, du är inte god nog. Kanske är det för att jag har en stor syster, så på något sätt den sån lilla systersyndrom, men det är ju mer än bara det, men det är den rädslan för att någon säger du får slå och värme med, eller detta är du inte god nog till. Mm. För vad vill ske hvis någon säger det? Ja. Konsekvensen av att någon kommer och säger Anne-Birgitte, detta det kanske du gör. Det vill ju bara vara så otroligt ydmygande. Ja, och men när du sa det så lo jag lite av mig själv då, för att det där skulle ju kanske jag tänkt på också, för att visst någon har sagt något sånt i enkelte tillfällen, så vill ju det varit väldigt usaklig rätt slett. Ja. Alltså det är ju inte sån folk vill framträ heller och så säger det att André, detta är eländig, eller alltså den direkte, i alla fall inte på en arbetsplats, det är ju långt över gränsen. Då vill du säga att det är ledaren eller kollegan som har en utfordring, gärna inte den som känner på att inte vara god nog. Så det är ju något att tänka på, om du kan bryta ned lite detta här i egna tankar bara med det du sa där då. Ja, och så är det den här tanken om alltså, hva er det egentlig skal gjøre? Hva er forventningene til hva nivå er det jeg skal levere på? Høsten 2020 så begynte jeg i ny jobb, og det å gå fra å ha en jobb som jeg mestrer ganske godt, til å liksom bytte helt markedet, altså jeg jobbet i en klinisk hverdag, og så begynte jeg på høyskole. Og det å skulle stå i klasserom og forelese, det var som å gå opp til muntlig eksamen, gjentatte ganger hver uke, og denne følelsen av liksom, men jeg må levere bra, sant? Det skal være så sykt bra. Så jeg husker jeg hadde en kollega som kom inn og så sa han, vet du hva, du skal tenke at dette her er noe du skal gjøre hele veien, du kan ikke tenke at du skal liksom ha en sånn topp 10 forelesning hver gang, du må legge deg på en femmer. For det er ikke bærekraftig å tenke at du skal imponere, det er ikke, du er her fordi at du skal støtta studentene i det de skal lære. Du skal liksom ikke briljere og fordi at det funker ikke når du gjør det.
flerninger på jobben. Nei, og også litt sånn som jeg måtte jobbe med det, var jo det at altså, det handler jo ikke alltid om meg heller i dette her, sant? Altså rundt der, og så det utrolig strevsomt, altså jeg kunne kvie meg mye, jeg kunne... nå sier ikke jeg at lider av bedragersyndromet, men det høres veldig likt ut etter du har fortalt meg litt om det. Og det der å kvie meg til ting, sant? For alt måtte være så perfekt, og alt måtte være så bra. Og det blir jo nesten en sånn der indre selvpisker, da. Så rett og slett, ja, indre slavedriver, prestasjon, jeg må være god. Og vi kan jo ikke være på topp hele året, hver dag. Nei, altså er det dette her med å være på topp? For hva er det som er på den toppen egentlig? Jeg tror at vi også lurer oss selv til å tenke at når vi bare er på toppen, så er det bra. Jeg husker, jeg tror jeg gikk på ungdomsskolen eller videregående, så var det en av disse fjellklatrene som liksom hadde klatret på verdens høyeste fjell, som ble spurt, ja, når du kom til toppen, hva var det der da? Og så sier han, jeg kom på toppen, så var det ingenting. Og det tror jeg nok er noe av det som har følt meg, for som personlighetstype, så er nok jeg skår nok ganske høyt på perfeksjonisme. Altså det betyr ikke at jeg aldri har det rodet, for jeg er god til å rode, men jeg har ganske høye krav til meg selv. Sant? Min indre standard, den lista ligger litt høyt. Og det er jo noe av det som driver meg fremover, som gjør at det, prestasjoner har vært gode, sant? For å på en måte prestere og for å liksom gjøre det bra, så krever det at jeg har en indre drive, sant? Sånn som du sa i sted, denne indre slavedriveren som kanskje pisker meg frem og var videre. Så det er jo noe positivt, det er jo noe som gjør at vi kan oppnå noe, vi kan gjøre ting bedre. Samtidig så er liksom baksiden er jo det, denne kritikken, sant? Denne hele veien tenker at det ikke er godt nok, det kan bli bedre, det skal bli raskere, det skal bli flinkere, så gjør at vi, ja, denne indre kritikeren da, at denne slavedriveren ikke alltid er så snill. Det er nok det som ligger litt bak denne bedragersyndromet, at en har noen indre standarder som hvis den ikke innfrier på de, så kan den på en måte komme litt dårligt ut da. Ja, og absolutt, og jeg tror jo det at den kombinasjonen er jo vond da, for at når du nevner han fjellklatreren, så er på toppen av fjellet, og så kjenner han ingenting, så blir jo ingenting godt nok da. Nei. Og det er jo kanskje litt sånn, skal jeg ta det helt opp her da, men på samfunnsnivå, sant? Hvis vi aldri er gode nok, da blir jo livet litt ja, utfordrende, vanskelig, rett og slett. Så det er så tillatt å kjenne på at, ja, kanskje kjenne på at dette var bra, dette her gjorde noe bra, men det er vanskelig. Det er kjempevanskelig, og så tror jeg det er litt ekstra vanskelig i Norge eller Norden, for vi har jo, husker jeg leste psykologipensum, så er det ett ord i disse engelske bøkene som plutselig er sånn, oi, dette var et norskt ord, janteloven, den finnes ikke i USA. Nei. Men janteloven sier jo at du skal ikke tro at du er noe. Ikke kom her og liksom skryte av deg selv, eller ikke tro at du er bedre enn noen andre. Og det gjør jo også at sånn, når vi på en måte da er så opptatt av å prestere, er så opptatt av å gjøre ting bra, samtidig som vi ikke kan være stolte av det vi får til. For det er da vi skal ikke skryte av oss selv, sant? Ja, og da tenker jeg, vi liker jo alle ros litt grann da. Egentlig så liker jeg ros, men det er så vanskelig å motta det der, sant? Og da gjerne sånn, nei, men det var ikke meg, det var deg, sant? Og da også lære seg sånn som meg da, så si tusen takk. Det til og med det er vanskelig altså. Når noen vil si noe, og da fratar jeg på en måte, jeg synes jo det er en glede å få gi ros. Så fratar jeg jo, det er jo egentlig to tap der. Ja. Den andre får ikke gi meg ros, og jeg tar den ikke til meg, sant? For det er faktisk ikke uten betydning hvordan du reagerer når noen gir deg ros. For hvis jeg hadde sagt, og André, det var så fint å snakke med deg i dag, så sier du at du tar fra meg den gleden, men når du sier, nei, jeg kunne heller gjort sånn, eller jeg skulle ønske at jeg heller var sånn og sånn, eller
beklager hvis jeg ikke var nok på, sant? At du liksom har noen sånne unnskyldninger. Så det som skjer jo en ting at du på en måte drar ned min opplevelse av det, sant? Mm. Men det andre også er når jeg, sier sånne ting selv, så går jeg i minus på innsida. Så det å være litt bevisst på hva er på en måte min indre dialog når jeg gjør noen ting. Jeg har jo hatt dette prosjektet med at jeg har vært på radioen. Og det som jeg bestemte meg for når jeg skulle gjøre det, var at nå skal jeg gjøre noe. Jeg skal prøve å snakke om psykologfaglige fenomener på 4 minutter. For en psykolog så er det nesten umulig, sant? Akkurat for politikere, det er hvis du kan få 1 minutt, sant? Det går ikke det. Nei, sant? Så det er liksom sånn, så jeg visste at nå skal jeg gjøre noe for det første, så det skulle være live, sant? Og du ser ikke de som hører på, så du har ingen sånn, du vet ikke hvordan dette faller ned hos de andre. Du kan ikke justere deg, for du har, altså det som skjer på de 4 minuttene, det er det som skjer. Så jeg bestemte meg når jeg skulle inn i det prosjektet, at hver gang så skulle jeg være fornøyd med det jeg hadde gjort. Og jeg skulle tillate meg selv å være imponert. Og det har vært kjempeviktig. Og det er og det har jeg klart. Sant? I begynnelsen så var jeg mye mer bevisst på det enn det jeg er nå. For det som skjer nå, når jeg har holdt på i en 3 års tid, nå begynner jeg igjen med denne, nå er det ikke noe nytt. Sant? Nå begynner du å få erfaring, så nå begynner jeg å øke forventningene til meg selv. Samtidig som jeg tar vekk den der imponert siden, sant? Og da går jeg faktisk litt i minus. Ja, så dette må være litt sånn sin egen regnskapsfører i forhold til tanken også, for at han er positiv og så driver oss fremover, denne her bedrageren på en måte, da, eller han der. Men han kommer alltid tilbake igjen også, sant? Uansett. Men for den fotfeste, da, så begynner vi å slite. Da blir det denne prestasjonsangsten da, om at nå må jeg prestere høyere og bedre og raskere. Og det da kan jo forplante seg, sånn som jeg nevnte til deg, jeg husker jeg var på en date med en, så jeg liksom, dette her går ikke bra, og alt, i stedet for å tenke, oi, så kjekt denne damen vil på daten meg. Men da skulle jeg liksom være så veldig god, og sånn som jeg trodde at jeg måtte være. Jeg hørte aldri noen ting igjen, sant? Så det, vi må jo være genuine. Ja. Det tror jeg, du merker det hvis man ikke er genuin, eller vi merker det. Ja, ja, og det der når vi slutter å være ekte mennesker, når vi på en måte møtes, når på en måte fokuset blir på fasade, eller på prestasjon, eller på hva jeg får til heller enn hvem jeg er, så tror jeg at vi taper ekstremt mye i det sosiale, i det mellommenneskelige, det som skjer mellom oss, for når vi slutter å være ekte, så skjønner vi jo det, sant? Og følelsesuttrykk er påtatt, det er utrolig mye vanskeligere å forholde seg til. Ja, det er det. Da vet du ikke hvor du er egentlig, sant? Og etterpå sier du at det var dårlig på en måte, sant? Altså, at ikke du var fornøyd eller sånt. Så da blir jeg jo litt sånn forvirret. Og i en verden med sosiale medier og sånt, så er jo det er jo litt sånn det perfekte for bedragersyndromet. For der kan du lage din helt egen personlighet også. Ja, og nå drar du jo på en måte bedragersyndromet ut i på en måte der at den faktisk bedrar, for det er ikke det bedragersyndromet er, sant? Men vi kan jo på en måte, hvis man sier at det, for bedragersyndromet er når jeg er redd for å bli avslørt, selv om jeg ikke har en grunn til å bli redd, være redd for det, sant? Det handler jo ikke om at jeg faktisk gjør noe jeg ikke kan. Men det handler om at jeg har en høy indre standard, og så er jeg redd for at jeg ikke innfrir godt nok, eller, og hvis jeg innfrir, så skylder jeg på flaks. Ja, så dette fratar deg hele næringskjeden på en måte, sant? Ja. Og det, og sånn så for å jobbe for å få tilbake igjen da, troen på seg selv rundt det, hva tenker du er viktig da, når folk kommer til deg? Ja, da har jeg lyst til å si noe som jeg har lært av en av mine tidligere pasienter som sa det så tydelig, for hun innså at det hun holdt på med, hun sammenlignet si ego innside med andre si utside.
Den sammenligningen, den tapper du alltid. Ja, altså det er jo driver personlig omsorgsvikt på en måte. Ja, ja. For det er helt urimelig å sammenligne, for når jeg sammenligner det som skjer på min side, hvis jeg på en måte skal si noe om min egen nervøsitet, og så vurderer jeg den utifra hvor nervøs jeg synes at du ser ut, så vil jeg jo alltid være mer nervøs selv. For nervøsitet er jo ikke alltid synlig. Nei. Og det er jo, folk uttrykker det på forskjellige måter også, sant? Og noen, ja, noen kan jo se det på fysisk, sant? Og ja. Andre ser det, ja, de ser til synlig at den er rolig ut, sant? Jeg har hatt mange ganger der jeg har sagt, ja, hvordan klarer du å være så rolig? Så jeg, rolig? Skulle sett på innsiden. Ja. Liksom. Det er jo på en måte det vi har, og så er det også det at når jeg holder på med noe, så vet jeg på en måte, kan alltid være så bevisst på alt det jeg ikke kan. Sant? Mens alt det jeg kan, det er jo på en måte bare en sånn selvfølge, eller jeg på en måte tar ikke kredd nok for det da, så handler det ikke om at vi skal gå rundt og bare være krye og stolte og liksom bare heve oss selv og se på meg, sånn, litt sånn som du sa i forhold til sosiale medier, så er det jo, vi kan jo være fristet til å presentere en hverdag der som ser konfliktfri ut, han ser ut som en bare spiser næringssunn, rik mat, det er, hele familien er alltid samlet, ungerne har alltid rene, matchende klær, altså, den kan jo på en måte presentere den, men det blir en litt sånn, det å være bevisst på både, jeg tenker vi har alle et ansvar, hva er det jeg legger ut på sosiale medier? Kan jeg av og til balansere? Kan jeg tåle å legge ut kjøkkenbenken før jeg tar opp vasken? Heller enn ikke jeg har steilet den ene meteren jeg tar bilder? Og være bevisst på altså dette bedragersyndromet, jeg tenker, når jeg liksom vet at jeg holder på å sammenligne feil, når jeg sammenligner min side med andre side utsida, så det å være bevisst på det, tror jeg også hjelper. Så dette er bevisstgjøring og ta litt altså empowerment da, i de tingene man kan faktisk, ja. Sant? Og så er jo ikke det noe i veien heller for å ikke kunne noe. Nei. Så det går veldig godt an å spørre andre, du, dette er jeg litt usikker på. Ja. Kan du hjelpe meg? Ja. Det pleier for jeg å få veldig god respons på. Ja, og det som er interessant er at jeg synes det er mye lettere å innrømme ting jeg ikke kan som er ut forbi mitt fagfelt. Sant? Eller jeg husker jeg jobbet en plass tidligere hvor det var sånn, å, jeg er ny i jobben, unnskyld, jeg kan ikke. Sant? Og da hadde vi en diskusjon på hvor lenge kan du unnskylde meg at du er ny i jobben, hvor lenge kan du bruke den suene, hun sa, jeg gjør det enda, og hadde jobbet der i 10 år. Så det er noe med på en måte, for det, når jeg liksom kan tåle at jeg ikke kan, det er jo på en måte, det er jo det mest effektive mot bedragersyndromet, for det, når jeg begynner å avsløre ting som dette får jeg ikke til, så blir det, så mister det jo litt sånn ødeleggende kraft da. Det er litt som trollet som sprekker når det får sol på seg, liksom flåsete sagt, men allikevel så er det min erfaring både fra eget liv og ikke minst fra terapi er når på en måte ting som jeg synes er vanskelig blir satt ord på, så mister det sin ødeleggende kraft. Ja, ja, for det er ingenting verre enn å gå og lagre på det i hodet, tenker jeg, ja, for min del. Da, virkeligheten er aldri så skummel som den som jeg lager selv. ser du noe sånn, er det noen kjønnsforskjeller her? Sant? Jeg tenker på menn som du aldri skal spørre om veien, altså, de vil alltid ha svarene. Da. Er det noe ekstra sånn frykt blant menn eller noen kvinner altså, rundt dette og bli avslørt da? Ja, det er helt interessant at du spør, for jeg hadde en samtale om dette med min sjef, som er kvinne, og hun trodde at det var verre for kvinner enn for menn. Det tror jeg handler noe om, her tror jeg ikke det er kjønnsforskjeller. Jeg tror at det handler mer om kanskje personlighetstyper, sant? De som er mer, altså, jo mer perfeksjonistisk du er, jo mer utsatt er du. Sant? Jo høyere du skårer på behovet for prestasjon. Så det er jo noe med å se heller hva slags type jobber er en mer utsatt i. Det er en kombinasjon av miljø,
personlighet og yrke eller jobb hver dag, tenker jeg. Og hvis dette tar overhånd, hva slags konsekvenser kan det gi? Snakker vi sykemeldinger, depresjoner eller ja. Utbrenthet. Utbrenthet, jeg tenker det er virkelig en fare for utbrenthet. Fordi at dette er jo personer som måtte holde på med dette uten å erkjenne at det er det jeg gjør. Sant? Da har de en hverdag som er preget av høye prestasjonskrav, indre prestasjonskrav, sant? Mm. Samtidig som de mangler troen på egne ferdigheter. Og da sier de at kravet ligger her, men jeg føler selv at det kanskje ligger litt her. Og når det gapet blir veldig stort, så kjenner jeg på egen inkompetanse. Det skal mye til for at jeg kjenner på mestring. Og hvor ligger nivået for når jeg kan være fornøyd? Sant? Det gjør at mye blir et slid. Og mye blir et unødvendig slid. Vi ser at mange som blir utbrent. Altså, vi sier jo at de brenner lys i begge ender, ja, fordi at de har ikke egenomsorgen i bunn, men de har krav på toppen, og så har de faktisk krav i bunn også. Sant? Og da, det går galt. Jeg blir aldri nok da, på en måte. Sant? Ja. Så det er jo, og da er det godt å kunne få gå og ta en prat med noen, og så bruke de ordene i hvert fall, tenker jeg. Og jeg takker jo for at vi fikk dele så mange ord i dag, og at det ble litt klokere på bedragersyndrom eller imposter syndrome. Det er same, same. Ja. Og så håper jeg vi prates igjen senere. Ja, psykologspesialist Anne Birgitte Solheim Eikholm. Og tusen takk til deg som lytter på online-psykologene, psykologene som er der du er. Og trykk gjerne abonner på YouTube, sånn at vi lurer algoritmen. Tusen takk for praten, Anne Birgitte. Takk i like måte.